Harald Aabrekk, Tromsø-trener og ansvarlig for dramaturgien i 95-utgaven av Norsk Tippeliga. Siden den gang har mange spiller adoptert Aabrekks sans for teater. Moldes Knut Anders Fostervoll trengte en tenkepause før han tok telling i 99. Mini og Jon Carews parodi står absolutt ikke tilbake for originalen. I 2002 løper Morten Berre fortere enn beina bærer og tilrøver Viking straffen mot Rosenborg. Oscar-kandidater finnes også utenfor Norges grenser. Brasilianske Rivaldo har alle kroppens nervetråder samlet i låret. Milans Dida er også en av dem som må tenke seg om før han faller. Det er ikke måte på hvor store smerter fotballen kan forårsake.